Og det som avgjørende for åkken i januarflasjen, det å få henne brøye sømme om det for skulle vi til, så det nøye å få politisk forståelse også i Danmark. Ikke tror jeg vi skal underbrottelig, men så helst ikke konfrontasjoner. Det får ikke forståelse med den personen der om det. Så jeg vant til fire at vi ikke får en brøye sømme i følgen, og så hender det ganske ikke, eller kjøttenskipet vi samtidig vil lytte som og det har vi kløyva kjøen i tvei, til ikke det vi tar tørva, vi tar tørva sauna kjøen.